I over 100 år har Senterpartiet kjempet for at det skal være mulig å leve gode liv I hele Norge. Kampen på langt nær over, men vi vinner frem på stadig nye områder. Gratis ferger, mer penger til utbygging av bredbånd, billigere SFO, økt borteboerstipend og økt pendlerfradrag, for å nevne noe. Der forrige regjering sentraliserte, leverer vi. Vi styrker eksisterende og oppretter nye polititjenestesteder. Vi har satt av 1,2 milliarder til å styrke nærskolene. Senterpartiet starter opp etablering av kornlager. Vi styrker heimevernet, og vi lar tvangssammenslåtte fylker gjenoppstå, slik at de kan bygge gode lokalsamfunn med gode tjenester nær deg. Men kampen om arbeidsplasser og gode tjenester nær folk fortsetter. Derfor vil Senterpartiet jobbe videre for å gjøre flyreiser I distriktet billigere, få på plass flere bygdevekstavtaler, og at kommuner som stiller sine naturressurser til disposisjon skal sitte igjen med mer av overskuddet. Noe som igjen vil gi bedre tjenester nær deg, I hele Norge.